Er begge lag klare? Ja! To lag, 8 timer og 70 utfordringer å velge mellom. Gjennom 11 episoder har vi sett Jonas, Henrik, Stian og Anja slite seg gjennom flaue, ekle og morsomme oppgaver. Nå, i siste og avgjørende episode, får vi vite hvem som stikker av med seieren. Det her er Ville Veier. Jonas og Henrik har hatt masse uflaks, men nå har de omsider klart å samle poeng på NRK Tyholt. Det er kort tid igjen av konkurransen, og de må derfor gjøre resten av oppgavene på NRK hvis de skal rekke det. NRK. Ja, da fikk du litt... Det var bra jobben, ja. Du var litt redd. Ja. Så alt var litt redd. Skal vi spytte litt mer, da? Nei, det er en halv kopp. Er det en halv kopp? Det er en halv kopp. Ok. Men så du er ikke stresset over å gurgle doen? Nei, den drikker det, om du vil. Da drikker jeg der, da. Ja. Ok. Ja, ok, her har du... Ok, det er partikler der! Det er sånne harde partikler. Verre enn... En dags oppsamling av spytt er der. Ta en slurk dovann og gurgle i minimum 3 sekunder. Ok, ja. Kjør til den. Okay. Der er de. Ok. Mm. Ok, er du klar? 1, 2, 3. Jeg må bare ha døra åpen til, for jeg kaster opp. Ja. Det er gøy å gjøre litt ting på jentedom, er det ikke det? Ja. Barber bort ett av deres egne øynbryn. Ok. Ok, er du klar? Jeg tar det på denne siden, fordi her har jeg hår. Så la oss si, jeg har litt lugg. Si noe lykkeord, da, Anja. Lykke til, da. Takk. Skal vi spytte litt mer, da? Nei, det er en halv kopp. Litt til. Det er bra, det her. Ok, skal vi se. Nei, det er bare 10 minutter igjen. Ok, bra jobb, Anja. Ja. Ok, vi må videre. Ok, vi må tenke om det er noe vi rekker å gjøre her. Vi går ut mens vi titter. Vi har, nå er det 2,5 minutt til Ville Veier er ferdig. Hvis jeg gjør sånn, så ser ingen at jeg har skjeva øyebrynene. Det er sant, men vi ser trusa det, hvis man gjør sånn. Ja, bra jobba. Det. Vi klarte det her, altså. Vi naila det her. Ja. Ok. Inn til dommeren. Er du klar? Håper K-sjefen er litt dommer. Da er vi ferdige, da. Det er rart. Det har vært én rask dag, ass. Ok, ut! Ut! Hvor mange øyenbryn har dere? Hæ? Er det noen øyenbryn? Det er bonding på et rart nivå. Okay, men la oss sjekke inn noen av de verste. Ja. Drakk dere tiss? Bam! Okay, vanligvis skal man filtrere der, da. Det er ikke pulverkaffe. Hva for flaut? Du drakk med kaffe, jeg drakk en spiseskje. Er det sant? Vi måtte fordele. Jeg var helt sikker på at dere ikke kom til å gjøre det. Men jeg fikk også litt deilig kaffetiss. Hva er problemet, da? Man skulle drikke med kaffe, ikke sant? Ja. Med instant-kaffe. Du har ikke øyebryn! Nei, det her. Det er kjempeproblem. Men vi tenkte at jeg er jo gift. Du skal bli pappa. Ja, det er det. Ja, men det er jeg tenker at det gror ut. Fra den siden her, så ser det ut som Marilyn Manson. Ok,
Ville Veier 2 er over. Begge lag har kjempet veldig, veldig bra. Vi ser undertøy utenpå klær. Vi ser mangel på øynbryn. Det er fantastisk innsats fra begge lag. Men det finnes én vinner. Jeg sier poengsummen. Jonas og Henrik, dere gikk ut av konkurransen med 2080 poeng. Ja, det var mer enn jeg trodde. Stian og Anja, dere fikk 2850 poeng! What? Det ble kult! Jeg sa det bare en time! Så ødelegger du pokalen. Gratulerer. Takk. Det er et skriking, ass. Nei, gratulerer, gratulerer. Ikke ta de hendene for nærme meg. Jeg vet ikke hva du har gjort. Ja, ja, det er det. Nå angrer på alt jeg har gjort. Når skal skammen slutte? Det gjenstår å gi en straff. Det er sant. Det er langt. Og så, Odd Trønders, hva skal taperlaget gjøre? Det blir jo... Altså, resten av kroppene våre har jo vært igjennom et helvete. Så vi tenkte det som kanskje er renest av skoene våre. Så dere kan sleike skoene våre. Det er samme hvor. Det er jo det spesifiserte. Hver av skoene, en etter en? Alle fire sko. Alle fire sko. Var tanken i hvert fall? Da var jeg en. Det er altså nedverdingen. Ja, det var tanken. Og dette er det. Ok, bare avklaring. De er grå. Var de grå da du kjøpte de, de lissene? Ja. Ok, må ikke slikke lissa, da. Nei, men liksom rundt der. Og det er, å, det er mye rare farger. Men kom igjen, Erik, bare slikke deg! Du slikker akkurat der hvor jeg ville slikke. Ja, men da må du være med meg, da. Du har drukket pisset mitt, Jonas. Du kan slikke samme sted jeg har slukket. Ikke ta tåa, Jonas. Jeg har slukket. Det er så deilig, sånn dominerende følelse å bare ha Jonas der nede. Slikker deg der, Jonas. Nei! Er det ikke givende, Anja? Jo, ja. Der, ja. Nei, det her, ass. Bra. Tusen takk for at dere så på. Husk å abonner på FlippKlipp. Og det kan jo at det skjer noe mer crazy greier, så følg med. Ha bra. Nå skal jeg hjem og dusje. Jeg også. Jeg skal dusje kjeften, ass. At vi må investere i unnskyldende vann for hele greia. Ja.